ja, det kommer, det leveres kjapt, det kommer nå. Første gangen, cirka drøy halvtime, Sverre Nypan satt standard med en perfekt vekta kule. Jamie Nelson iskall 1-0. Stor trygghet, alle hjertet gleder seg, og det her trodde vi kom til å bli enkelt. I stedet så det rett før pause, innlegg fra Clark, Kalabalik foran Nypan. Så ender ballen hos... Laurie. Ja, riktig. Nei, Kennedy, og så det 1-1. Laurie var ikke på banen her, ja, men kanskje nå må du igjen. Nå det senkveld. Så vi over i andre omgang. Børkeie. Klokker en treff på volley. Men snakket mye om tøff i kveld. Stod som en vegg. Reddet den her fra Ole Sæter også. Ny skudd fra Kornik. Ny redning fra Tøffi. Ny redning fra Tøffi. Det var gjennomspillet igjen, særlig i midtperioden andre gangen. Tverlegget treff fra Nelson. Fullstendig kaos i forsvaret. Så har vi det her da, en kjempesjansen til Thorvaldsson rett før ekstraomgang. Da det ikke skjedde, så ble det ekstraomganger. Så får Thorvaldsson nummer to. Men igjen så Tøffi som en vegg, og så kommer Siljan innpå. Serverer Thorvaldsson. Ballen i goalen. En stjernespill av dimensjoner i boksen. Da kan vi bare opplyse om at Thorvaldsson som ut og blø måtte av, men er oppe og står igjen. Men da vi trodde det var over, så dukker jo han dørselen opp da ute. Nummer 22, Heatley. Via Kornik, der. Og så går ballen i goal. Men... ja, så får vi på snær også. Den interessant igjen. Det var målskåren Heatley som sparket først. Ballen på banen, så har ballen pådro seg rødt. Det endret kampbildet litt. Så har vi den her da, hvor Holte innbytteren, flott skudd, og så det Kornik som var sist på 2-2-gålen imot, som får æren av å bli kamphelt. Rosenborg, 3. Ja, det kommer en, ja, den her også, den stor. Den jeg glemte av Pereira, og så har vi Carlsens mann, Owens. Det blir et skudd fra 42, Andersen. Den redder Hansen, det ble 3-2.